God kveld. Venter de på noen? Nei. Jo, jeg venter på noen. Har de noe imot at jeg holder dem med selskap? Inntil den kommer som de venter på? Nei. Det har jeg ikke noe imot. Takk. En halv ti. De fryser. Vil ikke gå et sted. Ha noe å drikke? Nei. Nei, jeg kan ikke gå noe sted. Ikke nå. Ta armen min. Jeg vil se på klokken. Det er ti. Hvor bor de? Gamle kongevei. Kan jeg følge dem til porten? Nei. Det kan de ikke. De bor i en helt annen retning. Hvordan vet de det? Jeg vet hvem de er. Kom, vi går. Thank you.
Venter du på noen? Ja. Nei.